kjappe. Med sånne i solen. Trenger mer enn fem når du vet hva du driver med, sier. Hvordan stemmer den egentlig? Er den litt sånn der... Får du med den nå? Ja, da sitter vi her med Josef og Solo i anledning jubileum og jubileumskamp. Så tenkte jeg å stille dere noen spørsmål. Bare om dere har noen kjennskapelig historie til alt. Ja. Er dere klare? Ja, ja, da begynner vi. Vi kan begynne enkelt da. Hvor gamle blir Odd? 130. 130. En og en. Vet dere hvilken dag Odd ble stiftet på? Lure spørsmål. Det blir vel 31. mars da. Det er bra. Riktig? Riktig. Det er veldig god. Du hadde ikke tatt den, du. Nei. Hva mener du? Og så bare tenkte jeg å høre, kan dere nevne 3 av 11 som startet første kampen til Odd? Noensinne? Mm. 3 av 11. Neste spørsmål. Og? Andre Hansen. Andre Hansen. Kan du noen? Kan jeg spørre noen? Og så har vi... er det noen av dere som vet hvordan Odd ble stiftet? Det var ikke en eller annen oppsitt polfarer som... Bare dø, fortsett. En polfarer? Jeg vet ikke hva. Jeg har hørt historien før. Ja. Men det var... Anders Støvner var en polfarer som tok på seg fotballsko. Var det ikke noen turnlaga? Jeg mener at det var et sånn der... en forening, et eller annet lag. Ja. Hvordan ble den til? De samlet seg en gjeng, da. Mm. Kan du fortelle oss? Men jeg lurer på om det kanskje var turnere første gang, ja. Mm. Lurer på det. I 1931, bare for å ta litt om historien, så kom vi hele veien til cupfinalen. Ja. Hvem møtte vi i cupfinalen i 1931? Det var bare, hvor mange lag var det da? 3 eller 2? Så jeg tipper det var... Det var 2 lag? Ja, det var sånn typ 2, 3, 4 lag. Når det var... Så dere kom rett i cupfinalen da? Ja, basically. Ja. Josef dropper facts. Det var 2 lag i 1931. Men jeg tror ikke det er noen sånne store lag. Hva er det neste eldste laget i Norge? Ja, dere er på bærtur, tror jeg. Dere har ikke sagt noe. Ja. Solo, du er ordentlig på bærtur. Solo er ute i skogen og i lyngen og plukker blåbær. Jeg sier Porsche. Porsche mot Odd ja. I 1931. Ja. Og så vil jeg egentlig bare avslutte med å si litt sånn... det er ganske stort at vi får lov til å være sammen og feire Steffen Hagen sin 130-årsdag. Ja. Og at Espen Rudd faktisk blir 140, og André kommer imellom der. Så takk for at dere kom, og så håper vi flest mulig stiller opp på jubileumskampen og synger gratulerer med dagen til både Odd, Steffen, Espen og André. Takk for oss. Ferdig, eller? Mangler vi flere spørsmål? Kjappe? Ja, men det var 5 treige da. Var det 5? Var ikke det 5? Jo, jo, jo. Hvordan ble det stiftet? Hvordan? Ja. Nei, det var jo et sånn forbundsmøte, holdt jeg på å si, i idrettsforeningen da. Også i den idrettsforeningen, og da ble de enige om at liksom, eller det var en, nå husker jeg ikke hva han het, men han kastet ut et forslag om at vi burde starte en underavdeling til idrettsforeningen som ble Odd. Ok. Men det var ikke så langt unna. Nei da, det var en polfarer og noen piler og... Nei, polfareren, den kan han ta på svinket. Ja, den tar. Men nå skal vi ha solo her. Seierstans. Ja. Gidder du å... Har vi noen seierstans? Ja. Helikopter!